Må tygge på alt. Vet ikke om det en sånn puppavhengighet eller hva det for noe. Vlogging, det jo veldig 2015. Jeg sent ute som alltid, men nå det 2019 nettopp, 2. januar, og jeg tenkte jeg skulle begynne å vlogge. Noen kjenner meg kanskje fra bloggen Saksynt, som jeg har blogget i siden 2006, men de siste par årene har jeg ikke vært så aktiv der, for det jeg er litt lei av bloggformatet. Så nå tenkte jeg å prøve meg på vloggformatet. Så hva skal jeg snakke om i vloggen? Vel, jeg tenkte å gjøre to ting. Det ene jeg skal ha litt uformelle ting, sånn som dette. Snakke om ting som skjer. I tillegg så vil jeg slippe noen litt mer informative videoer som bloggposter i videoform. Vlogging, skeptisisme, kritisk tenking. Og prøve å legge ut en del nyttige videoer så håper vi vil være underholdende. I denne videoen så skal jeg bare snakke om ting som engasjerer meg, og som jeg har blitt litt hektet på i det siste. Det første, cola. Vel, det ikke noe nytt det har vært hektet på cola siden jeg gikk i barneskolen. Først vanlig cola, nå cola zero. Men jeg helt avhengig av cola. Jeg må ha cola hver dag. Cola zero, riktig nok. Og hvis dere sjekker ut en søsterkanal som jeg har sammen med Tone, som heter Greit nok for en fisk, som jeg lenker til under her, så vil dere se om vi hadde en stor cola-test der vi testet forskjellige typer cola. Og klarte å identifisere alle typer cola i en blindtekst. Blindtest. Alle vil si cola zero, vanlig cola, Pepsi Max og Pepsi. Så vi kjente igjen Cola Zero, når vi ikke visste hva som var hva, og det bra. Men det en ting som mangler dette glasset. Is. Det et eller annet med nyttår og isbiter. Jeg avhengig av isbiter. Jeg må ha isbiter. Glasset skal være liksom så fullt med is, og så cola oppe, sånn at det iskaldt. Da colaen god. Nå drikker jeg den uten. Ikke så god. Jeg drikker den fordi jeg må ha det, men det bør egentlig være 50-50 is og cola. Butikkene tomme for isbiter. Og sånn det hvert år på denne tiden. Jeg vet ikke om det nyttårsaften, alle skal ha isbiter til drinkene sine, whatever. Eller det bare butikkene som tror at vi ikke bruker is om vinteren. Kanskje noen tror at det en sånn sommerting. Så det kun sommeren vi trenger isbiter. Jeg må ha isbiter hele året. Så denne her, ikke helt det samme uten isbiter. En annen ting jeg hektet på. Ja, jeg vet det, Harry. Jeg vet det ser jævlig teit ut. Men jeg må liksom ha e-sig. Hvorfor må jeg ha e-sig? Vel, i gamle dager var jeg dum nok til å røyke. I noen år. Da jeg var mye yngre. Det sluttet jeg med for mange år siden. Men så jeg en sånn gadget-freak. Og jeg elsker alt av gadgets og duppedingser og ting og tang. Og så kom disse e-sigene som var liksom elektroniske, deilige designer. Det ikke denne så veldig flott, men noen av de første jeg kjøpte var veldig sånn Apple-aktige i designet. Denne derimot er litt mer robust og litt mer praktisk. Langt batteri. Og jeg synes bare det deilig. Hvis ikke jeg e-sig, så tygger jeg sånn alt som rundt meg. Må tygge på alt. Vet ikke om det noen sånn puppavhengighet eller hva det for noe. Må ha et eller annet i munnen. Aldri kommet over det der spebarnstadiet. Så jeg sitter på kontoret og programmerer som jeg gjør i min dayjob, så tygger jeg sånn alt av penne. Jeg kan kjøpe en boks med 50 kulepenner for Klaas Olsson. Og tygger meg gjennom det til de knuser, går i oppløsninger, hiver i søpplet, teger en ny pen, tygge. For når jeg sitter og tenker og konsentrerer meg, ser inn i skjermen, grubler på disse programkodene, så må jeg liksom ha et eller annet i munnen. Så det er blitt esig. Det neste jeg er blitt avhengig av er nøtter. Enten sånn jeg får den lille nøttefabrikken, med en fin blanding av en sånn nøtteblanding, men så har jeg oppi chili-nøtter og sjokoladekule. Og den blandingen av sjokoladekule og saltenøtter, det burde vært regulert som narkotika. Dette ren heroin. Vi helt avhengig av dem. Og det kjipe de sjokkfulle av kalorier. Nøtter så kaloririge. Det veldig, veldig sunt med nøtter. Ikke så mye den sjokoladen jeg oppi, og ikke så mye kanskje med alt saltet. Men nøtter i seg selv veldig, veldig, veldig sunt. Problemet at det som sunt jo liksom en liten håndfull om dagen. Ikke, hva det her? 600-700 gram. Og når jeg først begynner på dem, så klarer jeg ikke å slutte før denne her tom. Hvis ikke jeg kjøper sånne, så blir det ofte sånne her turblandinger med en blanding av saltenøtter og litt sjokolade. Helt fantastisk. Dette min go-to-snack. Cola og nøtter. Og så det denne her da. Min kjære iPad Pro. Jeg jo en Apple-geek. Og jeg har alltid brukt Apple, det vil si jeg brukte Windows fra
brukte først MS da, sent på 80-tallet, tidlig 90-tall. Fikk første versjonen av Windows, brukte det hele 90-tallet. Ut på 2000-tallet så begynte jeg å bruke litt Linux. Vekslet mellom Linux og Windows, ble aldri helt fornøyd. Og så i 2007-2006, et eller annet sånt, så jeg noen hadde en MacBook og ble helt hektet. Kjøpte MacBook, aldri sett tilbake. Bare Apple-produkter, iPhone og så videre. iPad derimot har derimot vært litt mer sånn... Ikke helt visst hva jeg skulle bruke den til. Jeg kjøpte selvfølgelig den første iPaden som kom. Jeg oppdaterte den et par ganger med nye modeller. Men det blir liksom en sånn maskin som jeg bare bruker for å se litt på film når jeg er på fly eller tog. Aldri helt klart å bruke den, for det... Spesielt når de nye iPhonene har fått større og større skjermer, så dekker egentlig den alle behovene jeg har til å sitte og dille og surfe på nett og sånn. Jeg trenger liksom ikke en iPad. Frem til i høst. Når iPad Pro'en kom. Og jeg ble litt hektet på en fyr som heter Henny The Business, som er en musikkprodusent i USA, som for noen år siden gikk over til å gjøre alt av musikkproduksjon på iPaden. Og han jobber med kjente artister, jeg tror han har vunnet Grammys og så videre. Han gjør alt av musikkproduksjon på iPaden, og det jeg elsker med iPaden, som er liksom min visjon og min drøm, og Apple sin drøm på sikt, er jo at du har alt i denne her. Du har hele kontoret ditt i en pakke som er lett og tynn og lett å ha med seg. Her kan jeg gjøre alt av skriving med dette eksterne tastaturet som jeg hekter på. Jeg kan redigere video. Denne videoen dere ser nå er redigert i et program som heter LumaFusion, som er på iPaden. Jeg kan lage musikk, skal jeg få lyst til det. Jeg kan tegne, jeg kan surfe, jeg kan twittre, jeg kan gjøre alt jeg må innrømme. Jeg har jo en Mac stående ute i stua, med en svær 5K-skjerm og alt mulig. Men etter jeg fikk denne, har jeg nesten ikke satt meg ned med Mac'en min eneste gang. Nå sitter jeg heller i sofaen, eller ligger i senga, og bruker denne. Hvis jeg går på kafé for å jobbe litt, sitter og skriver, sitter og gjør hva som helst, har jeg med meg denne. Den er så vanvittig grei. Nå er jo ikke Apple der helt ennå, for det operativsystemet, iOS, begrenser en del ting, for eksempel tilgang til eksterne disker og litt sånn, som gjør ting litt kronglete. For eksempel når jeg redigerer denne videoen, og får videofilene over for kamera, over på den så jeg kan redigere. Det tar litt tid og er litt brysom. Men det kommer de til å fikse, forhåpentligvis i neste versjon, så kommer jeg til neste høst, forhåpentligvis tidligere. Men jeg får leve med det. Jeg synes i hvert fall den nye iPad Pro'en er fantastisk. Jeg har blitt helt hektet på den. Elsker den. Så det er min nye avhengighet for 2018. Til slutt, min siste avhengighet, ser dere jo på her, eller her, eller her. Det er foto og video. Som sagt, jeg er blitt lei av å blogge så mye. Jeg ønsker å prøve nye medier. Og det siste halve året er jeg blitt helt hektet på YouTube. Jeg ser vesentlig mer på YouTube enn jeg ser på Netflix eller HBO eller noen ting annet. Når jeg kommer hjem fra jobb, på med YouTube, ser på YouTube alt ifra våsete ting der folk sitter og tester candy from Norway eller tester spicy food eller hva som helst. Det er informative kanaler, foredrag, diskusjoner, debatter. Det er så mye bra på YouTube. Jeg holder på å si YouTube er fremtiden. Det har kanskje folk visst i 10 år allerede, men det har gått opp for meg også. YouTube er et fantastisk medium. Så, når jeg først engasjerer meg i et eller annet, så går jeg liksom all in. Den første videoen i denne Greit nok for en fisk-kanalen som dere kan kikke på, ble filmet med en iPhone og bare takbelysning. Det ble ikke særlig bra. Så jeg tenkte jeg må ha noe bedre enn det. Så jeg begynte å researche, og jeg er en sånn, når jeg kjøper et eller annet, så bruker jeg mye tid på researcher. Jeg kikket på YouTube-videoer, leste artikler, så testet hva er det andre YouTuberer bruker, hva er det som er bra i 2018, og endte opp med et Sony A7-3-kamera, som er det som filmer meg nå. Men jeg stopper jo ikke der. Jeg måtte jo begynne å kjøpe objektiver, for det fine med A7-3 er at den er glittrende til video, men det er jo et supert fotoapparat. Og jeg har lyst til å ta gode bilder i tillegg til å filme video. Så jeg kjøpte meg flere objektiver. Det koster penger, like mye som kamera, hvert objektiver nesten. Jeg kjøpte meg LED-paneler som lyser meg opp her nå. Jeg kjøpte mikrofon til kamera, jeg kjøpte veske, jeg kjøpte en egen reim, jeg kjøpte stativ, jeg kjøpte håndholdt lys. Det baller på seg. Jeg bruker så mye penger nå, men nå tror jeg at jeg er i mål. Nå har det utstyret jeg trenger for å kunne lage bra videoer og ta gode bilder. Så det er min nye besettelse, og min samboer er så lei av å sitte og høre på det jeg ser på videoer. Jeg ser på Peter McKinn, Matti Hooper, Jared Polin, alle sånne fotofolkene som lager YouTube-videoer. Jeg ser video etter video etter video etter video, og bare suger til meg. Jeg ser på folk som redigerer i Lightroom for å lære meg det, redigerer bilder. Det er så mye kunnskap. Jeg har liksom kommet der for 15 år siden, så kom jeg vel der med bøger. Jeg er litt flau av å si at jeg nesten ikke har lest den eneste skjønnlitterære romanen. Jeg har lest liksom 2 eller 3 kanskje i løpet av de siste 15 årene. Fordi jeg ble så opptatt av kunnskap. Det er så mye å lære. Det er så mye bra populærvitenskap. Det er så mye interessant. Det er liksom ikke tid til fiksjon og fanteri.
Sammen med YouTube. Det jo så mye informasjon der. Ja, jeg ser på mye fjaset underholdning også. Men det meste jeg ser på er ting jeg lærer noe. Jeg lærer å redigere, lærer å jobbe med video og foto, lærer å redigere musikk på iPaden. Jeg vil bare lære, få så mye kunnskap som jeg kan, så jeg nesten ikke tid til å se serier og fiksjon på Netflix lenger. Vet ikke om det trist eller bra, men jeg føler på en måte livet så kort, og alt jeg kan lære så spennende og interessant, at jeg må bare suge til meg all informasjon jeg kan ifra YouTube. Så jeg håper at min kanal, det du ser på akkurat nå, skal kunne bli like interessant. Ikke akkurat denne videoen, dette mer vloggingen min, men de informative videoene som kommer innimellom, som jeg gleder meg til å lage. Jeg skal lage noen videoer om Snåsamannen, som jeg starter med, og så får vi se hva som kommer senere. Så, takk for at du har sett på i dag. Jeg håper dette var verdt å bruke litt tid på. Jeg håper du ønsker å abonnere. Trykk på den der lille bjellen som gjør at du får en notification når neste video kommer. Det er vanskelig å love noe om hvor mye jeg skal gi ut. Det er noen som sier de skal legge ut hver dag, eller det klarer jeg ikke. En uke, minimum. Forhåpentligvis to eller tre uker. Hvis jeg klarer å holde det litt low-key sånn som dette her, bare sitte og prate om dill og dall, og så av og til legge litt mer arbeid i informative videoer. Så jeg håper du vil følge. Abonner, bjelle, og like og del. Takk for at du så på. Jeg er Gunnar Kjomli, og vi ses igjen snart.